Idag är det 3 uker siden han lille der ble født. På mandag hadde jeg min første treningsøkt. I dag er det onsdag, jeg skal ha min andre økt i dag. På programmet står fullkroppsprogram med sekk fylt med bøker. For noen så er det sikkert det litt tidlig å begynne allerede etter 3 uker. Noen er kanskje i gang med trening allerede dagen etter fødselen. Anbefalingen er 6 uker, men her er det store individuelle forskjeller, og man må kjenne etter hva som kjennes riktig ut for en selv. For meg føles det veldig riktig å begynne nå. Selvfølgelig er det hensyn å ta, og magemusklene mine ikke tråkker seg sammen igjen. Bekkene er litt sånn løst og slekt, og hormoner som gjør at leddet er myke og er litt sånn, ja. Og så har jeg forresten for anledningen trykt babymagen inni en high waist tights. For de som lurer på om han er enda, så er han det. Veldig brun, fordi at, det er mange som har spurt om faktisk, jeg hadde veldig stor mage, så ble den veldig brun, og så kom babyen ut, og da ble huden trykt sammen igjen, og da ble den veldig mørk. Så det er svaret på det. Men i hvert fall var det deilig å trykke alt ned i bukse, og glemme litt at det er noe i det hele tatt. Nivået på denne treningsøkta er å prøve å legge opp til i alle fall 2, slik at så mange som mulig kan bli med. Så mens jeg viser øvelser, så står det tekster under om det er nivå 1 eller 2, og så antall repetisjoner og sett. Skal jeg bare begynne da? Gjør det. Tidligere, så er det utrolig deilig å være i gang, og jeg merker så langt hvertfall, selv om jeg er helt i begynnelsen, at jeg får energi av det. Det er ikke sånn jeg mindre overskudd etter en treningsøkt, og det tyder på at jeg legger meg på riktig nivå, og at jeg kan fortsette her og bare bli sterkere og sterkere, og ja, bli mer og mer kjørt igjen.